Hallo og velkommen tilbake til Spillnyheter. I dag så skal vi snakke om Minecraft Story Mode. I dag så tenkte jeg å snakke litt om Minecraft Story Mode, og grunnen til det er fordi at Telltale har gått ut og sagt at etter den 21. juni, altså denne måneden, så kommer spillet til å være utilgjengelig. Ikke bare kan du ikke kjøpe det, men du kan heller ikke spille det hvis du ikke har lastet det ned. Og det reagerte jeg ganske kraftig på, fordi at jeg kan skjønne at du ikke kan kjøpe spillene eventuelt hvis de ikke får til å ordne til avtaler. Men når de ikke får til å ordne til avtaler som gjør at de som har kjøpt spillene og faktisk brukt sine egne penger på å kjøpe spillet, ikke kan spille noe mer hvis de ikke har lastet det ned, det høres ganske rart ut for meg. Og det gjorde at jeg sjekket opp litt greier, fordi at jeg har jo en god del Telltale-spill liggende. Dessverre har jeg ikke alle. Men i dag så har jeg faktisk tatt og lastet ned nesten alle spillene jeg har ifra Telltale, i tilfelle de plutselig forsvinner fra Steam, fordi at jeg stoler ikke helt på at de skal være der lenger, for å si det sånn, når Minecraft Story Mode, som er rimelig nytt, blir rett og slett fjernet. Og det er rett og slett det at de har ikke fått til de rette avtalene, sånn som jeg har skjønt det med Mojang, som selvfølgelig eier Minecraft, og derfor så blir spillet borte. Og jeg tenkte at ok, men det er sikkert bare det der ene spillet de blir å fjerne, men sånn som jeg har skjønt det, så har de også fjernet et par andre spill. For hvis vi ser på Steam her, så er det enda et par spill som ligger her ute liksom i butikken, men det går ikke an å kjøpe dem. Sånn som den siste sesongen til The Walking Dead ligger her, og du kan laste ned demoversjonen til den, men du kan faktisk ikke kjøpe spillet lenger, og det virker som at det er liksom tingen for de fleste spill. Men det er også visse spill som har vært fjernet fra i alle fall Steam, sånn som Back to the Future, er ikke her lenger, noe som er trist. Fordi at det er et spill jeg egentlig hadde lyst til å prøve ut. Og sånn som de spillene fra Jurassic Park og Monkey Island virker heller ikke som at det ligger ute på Steam lenger. Det vet ikke helt om det betyr at folk ikke kan spille dem lenger hvis de ikke har lastet det ned. Men jeg vil tro at det er kanskje tingen med tanke på at andre spill ligger der ennå. Selv om de ikke er til salg, så har du ennå mulighet til å liksom sjekke dem ut og laste dem ned hvis du allerede har kjøpt dem. Men jeg vil uansett bare si at det virker veldig, veldig tåpent at spill som har vært produsert for ganske kort tid siden, altså Minecraft Story Mode kom vel ut, eller begynte vel i 2015, så det er jo 4 år siden, men det er jo ganske nytt, vil jeg si i alle fall, at det ikke skal være tilgjengelig for folk lenger, og ikke bare, som sagt, en ting er hvis du ikke har kjøpt spillet, og ikke får til å kjøpe det, fordi at lisenser og alt det styrer der, og kontrakter og penger, ja. Men når du har kjøpt spillet, og du ikke har tilgang til å kunne spille en gang hvis du ikke har lastet det ned, det er idiotisk. Så det vil si at du har betalt penger for et spill, og neste gang du da bytter PC for eksempel, og ikke har det nedlastet lenger, så har du ikke spillet. Basically, du har brukt penger på noe som du kanskje ikke har prøvd engang. For veldig mange av oss kjøper spill når det er på salg. Og så prøver de det kanskje ut 5 år senere. I alle fall, jeg er en sånn type. Jeg fant her for et par dager siden et spill jeg kjøpte i 2015. Som jeg ikke hadde lastet ned en gang. Ikke prøvd i hele tatt. Så det var jo litt flaut. Jeg tenker at det er veldig dårlig kundeservice. De tenker liksom ikke på spillerne sine. Og skjønner at det har med pengene å gjøre, og kontrakter, og lisenser, og alt det der. Men jeg vil jo tro at Mojang og Microsoft, som eier Minecraft, at de har lyst til at de spillene skal eksistere, og at folk enda kunne kjøpe dem og sånn. Så man vet jo ikke hva som har skjedd der. Det kan jo være noen i Telltale som har vært vanskelig. Det trenger jo ikke å være Mojang som har vært vanskelig, men det vet vi ikke, rett og slett. Og jeg vil i alle fall anbefale dere å laste ned spillet hvis dere har det, med alle sesongene og alt sånt der, alle episoderne.
Helst kanskje spill det så fort som mulig òg. For hvis dataen din krasjer, da, så sitter du igjen og ikke kan liksom laste ned spillet. Noe som er ærlig talt idiotisk. Jeg vet ikke om jeg har sagt det sånn her 10.000 ganger i videoen her, men det er idiotisk. Og det gjør òg at jeg tenker litt på de andre spillene jeg har. Fordi at jeg har en god del spill på Steam, jeg har noen spill på Good Old Games, jeg har noen spill på Epic Store, er det det heter? Epic Games, kanskje. Jeg har noen på Origin, osv. og videre. Og da begynner jeg å tenke på hva om noen av dem legger ned noen gang? Eller hva om noen av spillutviklerne legger ned, og derfor gjør at spillene blir borte ifra f.eks. Steam? Som er det som blir å skje med Minecraft Story Mods. Det blir rett og slett borte. Og det gir meg litt sånn her litt angst, for jeg tenker bare å, men jeg har brukt en god del penger på de spillene. Jeg har veldig lyst til å ha dem videre og ha muligheten til å spille dem igjen. Eller å prøve dem i hele tatt, hvis det er spill jeg ikke har prøvd, sjøl om jeg har kjøpt dem for 5 år siden. Så uff, det er ikke bra. Og jeg syns at Jeg vet ikke, det er vanskelig å få det til, for igjen, penger, lisenser og alt det der. Men det skulle ha vært noe med at spill At de er tilgjengelige uansett hva, liksom. Men jeg skjønner jo at det er vanskelig å få til, fordi at eierskap på ting og alt sånt der, det er ikke så enkelt. Og spesielt ikke når et firma sånn som Telltale legger ned. Fordi at hvem skal få pengene, hvordan skal de fordele det? Altså bare såpass enkle ting sånn som hvem skal gi support hvis noen sliter med spillet og sånn der. Men det bør være mulig å få til å fikse det. Hvis man bryr seg om sine spillere, hvis man bryr seg om spillene sine, så bør man få det til. Og det er trist, da, for sånn som jeg, da, som ikke kjøpte Minecraft Story Mode, jeg får ikke mulighet til å spille hvis jeg ikke går den ruta at det rett og slett laster ned fra Pirate Bay eller noe sånt. Og jeg liker ikke å gjøre det. Jeg liker å kjøpe spillene. Jeg liker å støtte liksom dem som har laga spillene. Ja. Men hvis spillene ikke er tilgjengelig, og dem som har laga det, rett og slett har gjort at det ikke er tilgjengelig, og ikke engang tilgjengelig for dem som har faktisk betalt penger for det, da gir det vel kanskje litt greit å være pirat. Altså, hvordan ellers skal man kunne spille spillet? Jeg vet ikke hva dere tenker om det her. Jeg tenker at det er ganske teit. Sjøl om jeg skjønner hvorfor det er sånn, så syns jeg at det bør være mulig å fikse det. Og ja, jeg har i alle fall lasta ned de fleste Telltale-spillene som jeg har. Jeg tenker jeg skal prøve å spille gjennom flest mulig av dem. I tilfelle noe mer sånn her type ting skjer. Og det er òg veldig kjipt med de spillene. Altså sånn som Jurassic Park-spillet, for eksempel. Det hadde jeg egentlig lyst til å prøve ut. Og jeg hadde veldig lyst til å prøve ut Monkey Island-spillet. Tingen er at jeg ville spille de originale spillene først. Så det er eneste grunnen til at jeg ikke har kjøpt det, egentlig. Og nå får jeg mest sannsynlig aldri sjansen til å gjøre det hvis jeg ikke blir pirat eller kjenner noen som har en fysisk kopi av spillet, noe som jeg tviler veldig sterkt på. Det er vel dagens video. Det er litt uvant å stå framfor kamera. Det er lenge siden jeg har laga vlogg eller laga spillnyhet. Det må jeg beklage for. Jeg har hatt masse jobb. Masse, masse jobb. Veldig lite tid. Veldig mye å gjøre i både hage og hus og alt sånt der. Det er kjedelig å være voksen. Kan ikke bare spille og snakke framfor et kamera hele dagen. Men forhåpentligvis så Jeg tenkte så det roer det seg, men det er veldig greit å ha jobb. Det er veldig greit å ha penger. Så ja. Vi får ta det litt som det kommer. Og så takk for at dere så på, og ha det bra.